Det der nede i Vitje, han 64 år. Han jobber fast på ferjo, så sant så ferjo går. Om da fela stygga ved, og folket ikke tør, så sier Peder: «Kara rolig, jeg ferjebilitør.» Når det gjelder å stable biler, Peder nummer en. Han gryler og han vinker, og til slutt kajen rein. Det plass til 40 biler, 3 sauer og en stut. For Peder plass til 50, du kjem deg ikke ut. Ikke kjør inn på ferja, har jeg sagt før. Jeg sier kjør inn på ferja. Kjør inn på ferja, kom an, kom an. Ja, men... Kom an, skolen. Det er greit. Peder han ferjebilitør. Når han får dirigera, da han i vigør. Ja, Peder en verdensmann som dør. Og rekna alt i hovedet som seg hør og bør. En billig tur. Ja, nå skal vi se her. Det var 4 voksne og 7 unger, ja. Ja, men kom i, En voksen, da var 12 kroner. Da skulle altså 2 voksne verta 24 kroner. Og hvis du da dobler 2 voksne, så får du 4 voksne, ja. Ja, men du... Og hvis du nå kan huske 4 voksne, så skal jeg prøve å rekne ut dette med ungene. Det er litt billigere med unger. Et øyeblikk skal vi se. Ja, men hvordan skal vi gjøre det med løpsel og skjermen? Når Peder tar fram blokket si og rekner som besett, da står Vera stille til Peder sier: «Det er greit!» Ingen kalkulator med elektrisk batteri. Her skal da rekne skapelig, da lyden tar seg tid. Om du sjef på strikkeloftet eller general, skal du inn på ferjo, dit du venter på signal. Da Peder så bestemmer hvor hendene du skal stå. Oh, my God.